Velkommen. Vi skal nå fortsette å se litt på sannsynlighetsregning. Det vi skal se på nå er begrepet relativ frekvens. Og vi tar utgangspunkt i en mynt som vi kaster flere ganger. Vi husker at når vi gjør et myntkast, så kalles det et forsøk. Og når vi kaster en mynt, så har den to mulige utfall. Den kan lande med kronesiden opp, eller den kan lande med myntsiden opp. Kron, utfallet kron og utfallet mynt er til sammen utfallsrommet til dette forsøket. La oss tenke oss at vi kaster en mynt 50 ganger. Da må disse 50 forsøka ende opp enten som utfallet kron eller utfallet mynt. Vi antar nå at 28, bare for å ta et eksempel, 28 av disse kastene ender med resultatet kronene. Da vil 22 av disse 50 kastene være mynt. Relativ frekvens er et begrep vi bruker for å vise prosentvis fordeling av disse kastene. Så for å regne ut relativ frekvens av utfall kron, så tar vi RF, det betyr relativ frekvens, og så skriver jeg en liten K ned i hjørnet. Relativ frekvens for utfallet kron, det får man hvis man tar antall utfall med resultat kron, og deler på totalt antall forsøk. Så i dette tilfellet 50. Hvis vi skal regne ut den relative frekvensen for utfall mynt, så gjør vi det på samme måte. Vi tar antall utfall med resultat mynt, 22, og så deler vi på totalt antall forsøk vi har gjort. Hvis vi regner ut dette, så får vi at den relative frekvensen for utfall kron, det er 0,56. Og tilsvarende, den relative frekvensen for utfall mynt, den er 0,44. Den relative frekvensen, det er egentlig en prosentfaktor. Og det dette tallet forteller oss er at i dette forsøket så har 56% av kasta endt med utfallet kron. Og 44% av forsøka, eller de kasta vi har gjort, de har endt med utfallet mynt. Så relativ frekvens, der tar vi antall utfall av det ene eller andre vi ønsker å se på, og så deler vi på totalt antall forsøk.